Leif Olav Alnes. Det norske idrettsåret 2021 tilhører historiebøkene. Det er Sturla Holm Lægreid. Prestasjonene ville ingen ende ta, og flere av utøverne ble fullt fortjent hyllet i kveld. Men i hver kategori er kun én vinner. Derfor holdt for eksempel OL-guld på 1500 meter ikke for Jakob Ingebrigtsen til å bli årets mannlige utøver. Og vinneren av årets mannlige utøver er... Karsten Warholm. Ja. Jeg tror aldri jeg må se par konkurranse. Eller jeg vet aldri at jeg får konkurranse for min del. Og det er selvfølgelig enda mer stas, men samtidig så er det kult bare å være et sånt selskap. Karsten Warholm setter en helt vanvittig verdensrekord, dessverre for Jakob Ingebrigtsen. Fordi det Jakob Ingebrigtsen gjør, setter olympisk rekord, vinner overlegent et gull vi ikke hadde drømt om for få år siden. Er en prestasjon på et helt annet nivå enn vi egentlig har sett noen gang i norsk idrettshistorie, unntatt i 2021. Tusen hjertelig takk. Begge verdensenerne var også brennheite kandidater til å vinne prisen for årets navn. Men der måtte de begge se seg slått. Og vinneren er... Bård Lundby! At jeg skulle stikke av med den prisen her, det blir nesten litt tullete. Jeg ser så opp til alle som har vært nominert. Selv delte Lundby ut prisen for årets kvinnelige parautøver. Og vinneren er... Den gikk ikke overraskende til... Birgit Skarstein! Mens på herresiden stakk Salum Agese Kashafali av med troféet. I tillegg ble Therese Johaug årets kvinnelige utøver for andre år på rad. Og heller ikke Ingebrigtsen gikk tomhendt hjem. Han vant utøvernes pris. Statsminister Jonas Gahr Støre og prisvinner Birgit Skarstein delte ut årets hederspris, som i år gikk til Karen Espelund.